Hei, jeg heter Andreas Mikkelsen, og jeg har vært så heldig sammen med min kartleser Anders Jæger å få start I Isklar Norseman Xtreme Triathlon. Det regnes som kanskje det mest ekstreme Ironman-konkurransen man kan være med på, og det faktisk vår første triathlon noensinne. Så vi gjør det ordentlig da, når vi først skal prøve. Skal vi se hvordan det går da? Vi svømmer en time? Ja. En rolig time. Første svømmetur, får vi se. Prøve å omgjøre den badingen jeg kan til litt svømming. Du må ta en arm av gangen. Det greia? Det I hvert fall det på våtra. Du må I hvert fall bare jobbe nå. Sånn. Hele veien. Ok. Men jeg tenker det I dag så handler det bare om å... I og med at det første økten, bare finne ut... Ja. I alt å øke etterpå. Man bare finner en sånn tempo man komfortabel med. Da. Og så svømme en time og så se hva som skjer. Det deilig og varmt, eller? Ja, du bare la vannet komme inn. Åh, litt sånn gromskjøren din. Anders! Jeg blåser ut med nesen, og så stort sett inn med vettet. Hva første reaksjon? At svømming var mye verre enn jeg trodde. Jeg sliter med å puste. Svelger litt vann og... Og han skremte meg, så jævlig. Jeg svømte ut, og så burde du bare se noen grønne greier rundt, rett foran meg. Du var sikker på at jeg møtte en alligator, da. Alle sier ja, svømming den lette delen, da. 400 meter. Hvor mange meter det på Norsen her? 3800, ikke jeg? Cirka 10 ganger slag. Ja. Jeg tror hvis man får inn en person da, som kan titte litt. Ok, du må bare rette opp det og det og det. Så blir det jo veldig fort stor forbedring da. Christian Blumfeldt, bronse I VM-serien I triathlon. Og svømmer 4-6000 meter for dagen. Andreas Mikkelsen svømmer 10-20 meter hver dag. Bader. Det også løgn. Men full Norseman, det altså haj du mest sett på her, Andreas? Nei, det kanskje ikke så mye haj der, men det jeg tenker, det Ikke fullt med nys, da. Det så mange som svømmer, da. Det sjanse for at jeg skal bli tatt det ganske liten. Det vel ikke haj I det? Det haj overalt. Ja. Skal den her ordentlig over ørene, eller hånden? Nei, sånn cirka. Ja. De her skal ut. Ja. Er det vanskelig å drikke pusten? Litt sånn at du fikk alle bobler. Oh, ja. Du ser noen som drar med ganske mye luft under hele vannet. Åja, oh, sånn ja. Masse ja. Bobler under. Ja. Du ser klart å bli kvitt. Kvitt I boblene, når man går litt der sånn. Ja, og så drar du. Skjære litt ned. Ja, det akkurat bare I starten også. Ja, skjønner. Ja. Jeg har for mye luft under hendene. Kommer litt mer spissere ned. Ja. Kan gå og svømme litt. Nei, jeg synes det gikk bra, ja. Fikk mye pointers da, på hva som kan bli bedre, og fikk litt ro også. Det var bra. Gå fornøyd, da. Ja,
I hvert fall en del jeg må tenke på, da. Hva slags type sykker er det hvis man bare kan transportsykker? Litt små teknikker her. Fått litt øvelser jeg skal konse på fremover. Forhåpentligvis kan du gjøre det. Jeg bruker mindre energi I vannet, da. Og det går fortere. Det har vært ikke. Veldig fornøyd med dagen, og Kristian har vært fantastisk instruktør, så det kan jo ikke bli noe annet enn bra. Ryggehjelp, da. Uten kamera, da jeg verdiløs. Da jeg dårlig. Nå vi på milslukkeren. Vi skal plukke opp sykler. De endelig kommet. Så skal vi se på litt joggeutstyr. Løpesko, blant annet. Så dette butikker jeg elsker. Det så mye gadget, sportsutstyr. Så nå venter vi på Aslak, som vi har vært I kontakt med. Og prøver å finne han. Skal vi se om vi finner han. Hallo? Ja. Hva kjører du, altså? Bruna fin. Hallo? Ja. Var bra? Ja, det det, altså. Store dagen har kommet. Plukket opp sykler og greier. Det greit. Come on! Milstukkeren, plukket opp sykkel, plukket opp joggesko, all verdens av duppeditter som finnes til sykkel, næring. Og nå skal vi videre til Red Bull for å plukke opp min nye hjelm, så det blir gøy. Kjenner du deg ut? Ta ut forrige bøkker. Anders, har du sjekket luftstykket da? Det skal være sånn... Det skal være greit, det. Det skal være? Ja. Alt good. Alt good. Så I dag så skal vi teste syklene for første gang. Teste hjelmen for første gang, teste handskene for første gang. Vi har fått med oss Nico, som har gjennomført Norseman før. Så kanskje vi får litt tips underveis, det hadde vært bra. Men jeg veldig spent på utstyret. Må vi se om det noen fart I det. Om det noen fart I beina. Det det bare med. I sykkelturen da, pause. Nei, fy faen, jeg har aldri vært her ute, men det jo fint. Paradis. Nå vi cirka halvveis. Vi har jo syklet nå, seks mil, så blir det 12 mil da. Nå blir det hjemme igjen. Tenkte vi skulle sykle en litt annen vei. Men den ble litt lengre enn det vi trodde. Begynner å gå mot lunsjtider, så blir samme vei tilbake. Det var det vi gir oss akkurat. Så fart på store tider.